Hei, mitt navn Kjersti Toppe. Jeg sitter i helse- og omsorgskomiteen på Stortinget for Senterpartiet. Det viktigste i helsepolitikken det er å forebygge at sykdom oppstår. Derfor så vil Senterpartiet løfte folkehelsepolitikken, blant annet gjennom å innføre gratis frukt og grønt, en ordning for skolemat og en times fysisk aktivitet i skolen hver dag i hele grunnskolen. Senterpartiet vi kjemper for et sterkt, offentlig og desentralisert helsevesen. Vi vil at folk skal ha trygghet for beredskap og nærhet til tjenester, sånn som fødeavdeling, ambulanse, luftambulansen, legevakt og akuttmottak i lokalsykehus. Vi er motstandere av regjeringens politikk for sentralisering og privatisering av helsevesenet vårt, og i motsetning til regjeringen så vil vi innføre folkevalgt styring av sykehusene våre. Kommunehelsetjeneste er jo selve grunnsteinen i folkets helsetjeneste, og der er fastlegeordningen en veldig viktig del. Under denne regjeringen så opplever vi en fastlegekrise i Norge. Det vil Senterpartiet gjøre noe med, og har levert flere forslag i Stortinget med tiltak både på kort og lang sikt for å styrke fastlegeordningen i hele Norge. Til slutt så må jeg ta opp behovet for en ny og moderne pårørendepolitikk i Norge. Hver dag så gjør veldig mange en utrolig innsats for sine næreste som har store omsorgsbehov. Men dette arbeidet blir ikke nok verdsatt eller respektert, og det vil også Senterpartiet gjøre noe med. Blant annet så mener vi at omsorgsstønadsordningen den må styrkes.